Da vi her. Det torsdag igjen. Og ja, i Oslo skiner sola. Og så ser det så fint og godt og varmt ut ute, og så det skitkaldt med nordavind verre enn noe. Så det liksom april det da, men jeg tror ikke det kommer snø. Vi satser på at det ikke skal komme snø her. Så ja, men nok om det i dag. Kanskje litt vanskelig å følge med på ostene, i og med at jeg sa at jeg skulle ha røkt ost. Og det har jeg jo, den røkt. Og det er sånn sett samme osten, altså det er, hvis det ikke er helt feil, det er røkt fjelltopp, og det er en annen fjelltopp da som ikke er røkt. Så vanvittig fin skorpe med melkesopp eller geotrikum, så det heter. Så mens den der da er røkt, så her i det rommet jeg sitter, lukter det litt sånn bål og sånne ting, så det må vi lufte ut etterpå, tror jeg. Så det kan jo være at dere har litt problem med å følge med på ostene, eller dere millioner som sitter der ute. Jeg vet at i Bergen sitter i hvert fall en som har litt sånn avvikende oster, og så så jeg at en av de var en som heter Oskpott fra Brekke, det er vel litt lenger nå, ikke det? Og den lurer jeg på om jeg smakte altså i mars i fjor, rett før koronaen på Ystersymposiet på Torbjørnrud. Jeg lurer på om de som laget den var der og hadde med seg en ost som vi skulle vurdere, som vi gjorde Markus, litt sånn smak og Markus vurdering av. Og hvis den da kom ut på markedet, så synes jeg det er veldig kult. Rå kumelk, men altså da lik en skjev da, altså en fersk melksort, annen av kumelk, og hvis ikke tok helt feil, så var det skorpa melkesopp. Der er jo andre tilsvarende av kumelk, men jeg vet ikke om det kommer en melding her, og den fikk ikke jeg lest. Så det var vel et eller annet i forhold til Oskepotten. Men spennende, så den har jeg lyst til å smake en dag. Men det får bli til den blir litt mer distribuert da, at det er mulig å få tak i. Så sier jeg at svigerinnen min i Ulsteinvik sier hei. Så hei til deg, Marit. Så eller Tante Marit, så heter det her i huset da. Hva skal vi si? Den osten, altså den røkte fjelltoppen da, fra Bosysteri, det er jo litt sånn med nyvinning, at det er litt sånn tilfeldig, det skjer litt sånn mutasjoner, så har man noe nytt. Så det som hvis ikke jeg har helt feil i historien her nå, da, så var det en kunde av kunde, som ville ha noen oster, og som gjerne ville røyke de. Og så gjorde hun det, og så fikk Bo noen oster, røkte oster. Og så tusla han av gårde, og på sin vei så lurer på om han gikk forbi Renå i Stavanger, og utkom sjefen selv, og så fikk han smake på noen oster, og så syntes han de var sinnssykt gode, og dermed så har ballen begynt å rulle, og det var for så vidt ikke meningen i det hele tatt, og så får vi jo se om det blir noe av. Jeg vet ikke hvor mange som har den røktosten, altså det er jo litt av den, og gutta på Haugen, på Santashaugen da, har den i hvert fall. Det vet jeg, men det kan jo godt hende at de er de eneste, og så vil jeg tro at Renault har den hvis de har lov å holde åpent.
Så det det. Jeg må jo innrømme at jeg stiller med en god porsjon skepsis. Jeg ikke så glad i ting som røkt. Jeg tror satt sunnmøring. Vi røyker ikke. Vi røyker ikke spekeskink, og vi røyker ikke pinnekjøttet i det hele tatt. Gud bedre. Så vi ikke en, helt der. Litt sånn, ja, jeg stiller med litt sånn skepsis her. Unnskyld. Jeg var jo veldig sånn i stuss på hva jeg skulle eventuelt ha og følge til en røkt ost. Jeg hadde i grunn ingenting, så det jeg endte opp med, det var en munkholm som sto i kjøleskapet. Ikke spesielt, hverken eksklusivt eller avansert eller eksotisk, akkurat det. Men hva det hender det fungerer. Så sånn er det. Og så er det jo litt sånn, jeg tror at jeg skal begynne med den røkte, selv om instinktene mine eller intuisjonen min tilsier at jeg burde begynne med den andre som på en måte regner i smaken. Og at da ødelegger så da snur jeg om igjen, og så begynner jeg med den bare sånn for å ha smak hvordan fjelltopp er, og så gjør vi sånn, og så smaker jeg litt på den her, litt sånn, ja, her er det litt sånn runny. Jeg hentet disse ostene i går, sånn, jeg kan ta den her. Her er det veldig fin og ren melkesmak. Ja, det smakte jo nydelig godt da. Veldig kremete, det skorpa er litt sånn krisp, akkurat med det samme. Men det var sinnssykt godt. Litt yoghurt i smaken, fin syre. Ja. Så utrolig fin konsistens da. Kremete munnfølelse, litt sånn. Når vi smaker på, så snakker vi om liksom sånn wetting og drying i munnen, så blir du våt i munnen når du spiser den, eller tørker du forstendig ut av her. Er det rødt, ja. Mot wetting, så det heter. Veldig god. Det er ikke så, Bo har jo mest fokus på lille Aske, så er det ikke så mye fjelltopp ute, men får du tak i den, så prøv på det da, den er en veldig god ost, den også. Jeg har jo litt ost fra Bo akkurat nå, av forskjellige grunner. Jeg har også noe som er veldig modne. Veldig fast, og jeg gjorde en litt sånn spontan streaming på torsdag, som vel kanskje ligger på Facebook. I forhold til en veldig sånn tørka, altså, ja, nesten sånn pøkk, ja, ikke mer nesten, den er altså så hard som en pøkk. Lilla Aske, og det er jo fordi den er tørka, for en helt annen konsistens, mye gulere osten, og har faktisk sånn, men veldig fin og rund i smaken, altså det blir ikke sånn ram som man kan tenke seg en geitost, men bare sånn rund, volumiøs, liksom sånn. Ok, la vi nå smake på den røkte. Først så tar vi bare og skjer den i to, bare for å se. Den er jo litt farget av røyken, ikke så mye. Kanskje ikke så lett å se. Den urøkte er jo kvitere. Det har litt sånn svak, veldig svak gul farge. På altså osten, ikke på langt nær så farget som skorpa. Den er da røkt i 4 timer. Røkttemperaturen er 27 grader. Jeg har ikke greie på røyking, så, men har du det, så er det altså røkt i 4 timer og 27 grader
varme, sånn. En litt sånn søtlig røyksmak. Jeg vet ikke helt hva slags flisen er røkt på. Det kunne godt være noe litt sånn eikaktig, for alt jeg vet, sånn, eller bøk, eller noe sånn, i hvert fall litt sånn varm edelskog. Det smaker jo godt da, men konsistensen i munnen på de to, den er mye rundere og altså sånn kremete og sånn. Den her røkte er mye tørrere. Mer kompakt. Aha. Her er det mye mer dette. Her er mye mer kompakt, for den har mistet litt væske i. Prosessen, naturlig nok, så er det en helt annen smak. Og jeg vil si at den har mistet litt av geita, har mistet litt av melka, og fått det igjen i røyk. Så, men det er jo veldig behagelig røkt, så det er ikke noen sånn overrøyking. For å si det sånn, så det var jo veldig all right da. Tross alt, skeptikeren, som ikke er så glad i sånn slags manipulering av ost, enten det er trøffler i midten av en brie, eller en brie av savare, eller et eller annet sånt, det synes jeg er fantastisk godt. Det er jo den korsikanske osten med tørka urte på skorpa. Den synes jeg er fin. Men den får på en måte ikke den smaken hvis du skjærer bort skorpa, så er det en sånn ren, fin, syrlig, saue melksmak av det som er inni. Og så hvis du krydrer det litt da, så tar du med litt av skorpa. Kan godt spise den, det ser litt ugg ut. Men jeg skal si det sånn, litt sånn inntørka og gammel og mugg. Men det smaker helt fortreffelig. Jeg tror jeg har bøkeflis, ja, jeg var ikke så langt under det, så eikeflis eller bøkeflis, ja. Bøkeflis er ysteren bo her, som følger med ham og passer på hva jeg sier. Vi er vel kanskje litt sånn enige der, begge to, i vår skepsis til den type behandling av ost, så, men det er noe så. Så lenge markedet vil ha den, så lenge kundene syns den er god, så spiller for så vidt ikke så mye rolle hva jeg måtte mene. Smak er uansett personlig. Og jeg må jo si det at i forhold til hva jeg hadde forventet, så ble det positivt overrasket. Men for min personlige smak så er det litt mye røyk, selv om det er veldig moderat røyk. Jeg syns fremdeles, jeg vil foretrekke den. Så sånn er det. Så kan det jo være at det ølet var helt fantastisk til. Det må jo nå smake litt enn til. Ja, det synes jeg fungerte bra. Ja, kanskje du skal prøve litt mer sånn avansert mørkt øl-variant. Om det er brittisk eller en stout tror jeg blir for voldsomt. Men en eller annen del kanskje. Jeg har ikke så god greie på øl, så kan det at jeg sier noe gærent nå. Men det neutraliserte litt av røyksmaken og fikk mer fram sødmen. Det synes jeg var veldig all right. Så der fikk jeg jo en kombo da, som jeg synes var veldig ålreit. Til Fjelltopp så er jeg på vin, altså. Jeg er det på Sauvignon Blanc, Sancerre, eller Saint Prix, eller et eller annet, fortrinnsvis fransk.
fordi det kan bli vel mye, i hvert fall på de nysilandske, kan det bli vel mye sånn frukt og stikkelsbær og alt mulig sånne ting. Så det, de franske er litt mer avdøpet. Så det var nå det. Jeg synes jo det, hvis dere kommer over den, så skal dere kjøpe en og smake på. Det synes jeg absolutt at dere skal gjøre. Så, eller så lager Bo fantastiske oster som er verdt å plukke med seg hvis dere kommer over dem. Det er ikke sikkert det er like lett for alle. Jeg prøver litt på den. Neutralisere røksmaken. Ja. Det er jo så godt. Ja. Så det. Ja, ok. Dere, litt sånn, hvis noen av dere har lyst til å lære litt om brittisk ost denne helga her, så er det noe som heter The British Cheese Weekender. Britene i korona var rimelig kjapp i fjor på å lage det som heter British Cheese Weekender. Som er et program som går hele helgen fra meg i morgen til og med søndag. Masse videoer, og alt er gratis, og tror jeg fant bare en du måtte melde deg på. Med Sam Wilkin, som er cheesemonger på The London Cheese Bar. Verdt å få med seg det, han er veldig flink, jeg kjenner den. Alle de andre, bare klikker du de inn på. Gå inn på thebritishcheeseweekender.com. Så får du opp hele programmet. Det er på sett og vis Academy of Cheese som står litt bak sammen med masse folk sånne som meg, masse ostebutikker, altså cheesemongers, mange produsenter, og det de har fokus på er håndverksoster, altså småskalaoster, som har hatt det ganske tøft de også, samt som vi i Norge. Og de har en aktivitet nå da, de gjentar denne aktiviteten denne helgen her. British Cheese Weekender. Så det er vanskelig å få tak i de ostene, så, men det å lytte inn høyre på, det er masse smakinger, guide smakinger, det er ost og sider, det er ost og whisky, det er ost og vin, det er, og det er bare ost, det er gardsbesøk, og det er ysting med, der Paul Thomas skal ha et litt sånn basic, teoretisk må det jo bli da, ystkurs der, og ja, i det hele tatt. Gå inn og se hvis du er litt opptatt av ost. Det er fokus på britisk ost, så du får ikke noe sånt fransk og litt sånn greier, det gjør du ikke, men det er fantastisk mye god ost i Storbritannia som kan være rett å lære litt mer om. Så det er min anbefaling for hvis du sitter nå og ikke aner hva du skal gjøre i helga, så hadde jeg gjort det. Det skal i hvert fall jeg gjøre i en viss grad, ikke nødvendigvis pal. Men det er noe så. Nå kommer en lang melding her. Skal vi se. Om jeg bare får... Ja, slettevollen, gardsysteri, kumjølk, ja, modnet med oske og mjølkesopp, ja, det var den jeg sa. Altså prosten fra Prestholt, ja, den er fra Hallingdal, den er pasteurisert, fra Hol ysteri, og en manchego med rosmarin, fra Vega Mancha. Aldri smakt. Ja, jeg vet at det finnes en pecorino innpakket i høy. Det gjør jeg, det tror jeg nesten har smakt. Altså, pecorino er ikke så... ja, jeg synes de er litt salte, men der er noen gode varianter av råmelk. De fleste er pasteurisert, dessverre. Så, nei, men jeg tenker vi skal stoppe der. Og så har ikke greit å tenke meg frem til hva det blir på neste, altså om en vike.
Det har jeg ikke, så det får jeg komme tilbake til. Det var så mye annet som har skjedd, så dermed så har jeg mistet litt fokus på det. Sånn, så, men det går bra. Så vi skal finne ut et kvart, tenkte jeg. Så sånn er det. Så ja, hold avstand fremdeles, pass på. Her i Oslo fikk vi beskjed i dag om at det er ingen endringer i innstrammingene. Det får vi se på en tirsdag da, om det kommer noen endring da. Da har jeg fått tillyst en presskonferanse, pressetreffsel i Oslo kommune. Ja da, så jeg har litt kurs som jeg har på hold, men jeg satser hardt. Krysser alt jeg har av fingre og tær på at level 1-kurset 8. mai går. Så det tenker jeg at vi bare sier. Så neida, jeg skal ikke gjøre noe ulovlig, men det er jo ikke et stort kurs, så forhåpentligvis så får vi det til. Så, ja, det var det. Takk for i dag da. Og så sjåst vi til et eller annet om en vike. Ha det så godt.